Og liksom satt seg på en plass, og så har han bare... Harald André Vanebo fra Steinkjær en av de tøffeste spillerne på Paradise Hotel. Før han sjekket inn på hotellet, avslørte han sin vinnerplan til seoghør.no. Jeg skal vinne Paradise med å kjøre en taktikk som ingen annen har. Jeg skal være kompis med alle gutta, og storskjermere blant de damene. Hvordan det du skjermerer de? Det med blikket. Kan du vise oss en litt smakebit, eller? Så klart kan jeg det. Ja. Men liksom satt seg på en plass. Og så har han bare, sånn generelt, så ser jeg etter bra rumpe. Rumpe som har sånn lille klippe under. Sval rygg. Kan være brunette. Blond. Pent ansikt. Ikke for stor, ikke for små bryst. Og en kjempepersonlighet som forstår alt jeg gjør. Og bestandig på min side. Det beste med meg at jeg en person som alle kan prate med. En person som du kan åpne opp til. Jeg veldig utadvendt. Og jeg omsorgsfull. Og jeg synes selv det beste med meg at jeg supersleip. Hvordan da? Jeg klarer å gli imellom alt, forme meg alt, jeg har overblikket. Så det gikk uten tvil at jeg kjenner til å vinne. Hvordan skal du liksom bruke den sleipheten til å vinne da? Med å være venn med alt. Ta godt imot de nye og bare leke med. Og så har jeg en baktanke med alt. Så jeg, som sagt så er jeg en ulv i fåreklær, en sau med torner.